405 gram over. 405. Du drikker nesten en halv liter. Ja. Den var skikkelig, det var innertider. Tre minutter snart, ja. Det var på tide å komme seg bort. Mange biler som er parkert. Ja, Morten Boting er klar for start. Vi skal prøve under en time, men det kan jeg sikkert glemme. Men skal nok prøve. Vi gleder oss til løpet. Nå skal vi få oss opp. Yes. Du fikk meldt deg på i siste liten. Du trodde du var på meld. Da er vi i gang her og så. Mye strøm i gruppen. Men det klarer vi. Veldig bra med, ja, ja.
Morten. Hei. Hei. Her er jeg igjen. Jeg er fornøyd, men det er ikke under en time. Ikke under en time. 1-0-1. 1-0-1. Veldig bra. Hvem har du rett? 28-30. 28-30? Wow. Du er kong, ja. Tok du mange bilder på deg på vei? Du tok noen, ja. Takk for det. Pakke sammen. Yes! Hva tid fikk du egentlig? Det ble 1.11. 1.11? 1 minutt over den i fjor, så litt skuffet, men ja, ja. Du og Jon, så da vi glad. Nei, ja, for det var sikkert. Nå, du dreier kameraet litt. Ja, nydelig altså. Nå går du, Steiner. Ned igjen. Oppi. Hei, nå er det sektor, men det er veldig på startnummer. Ja, hva var det? 141 av en møtt. Ikke alle som står der. Jo, ja. Mange som ikke har helt opp trening til denne, vet du. 144 var nesten. Ja. På damene, at hun har en i andre tversland på 54-10. Nummer 2 var Nika Iversen Lilleskare, 57-08, og nummer 3 Kjerstin Melkevik Marathon, 59-55.